Hallo, velkommen til en ny serie, nå et stykke ut på nyåret. Etter at jeg pensjonerte Einars tekniske verden, så har jeg sett meg om etter en annen modepack å spille. Og jeg har funnet ut at Stormblock, den ser ganske lovende ut. Det kom nettopp ut, jeg regner med at jeg kommer til å få spørsmål om det her, men det kom nettopp ut en Stormblock 2, som er nesten, men ikke helt lik Stormblock 1. Og jeg har sett på den, og jeg liker de modene som er i Stormblock bedre enn de modene som har erstattet. Ja, det er noen endringer og sånn, og det er ikke så stor forskjell. Så det blir Stormblock. Hva skal vi kalle verdenen vår da? Skal vi se. Under jorden. Det passer. Passer som passer. Options, jeg liker å slå på cheats, sånn i tilfelle noe, det er ikke sånn at jeg jukser, men det hender seg at når man spiller modded, så kan ting gå galt, bugs og sånne ting, så det er greit å ha tilgang til kommandoer. Resten er vel egentlig greit, vi kan sette en seed. Under jorden, sånn der. Så hvis dere har lyst til å spille i samme verden som meg, jeg vet ikke om det har noe å si, for som vi sikkert nå hvert øyeblikk får se, så starter du bare i et digert hull i bakken, og jeg ser ikke for meg at det har så mye å si hvilken side det er. Det påvirker kanskje hvilke biomes du får. Så skal vi se. Dum, drum, drum, drum. Stoneblock er da altså nesten som Skyblock, bare at du starter under bakken og slipper dermed å bekymre deg for å falle ned, for eksempel. Nå skal vi se, nå starter vi her. Hvert øyeblikk. Og det er i Minecraft versjon 1.12.2, skulle det vel bli. Så ikke den aller nyeste versjonen, men den nyeste som er populær blant moddere og sånn. Skal vi se der, ja. Da er vi her. I et hull i bakken bodde det en Einar. hva er det som skjer her? Resistance, regeneration og fire resistance. Lurer på hvorfor. Er det fare for å ta skade når man starter eller noe sånt nå? Jeg ser ikke noe. Ok, ja. Vi har en better questing her sånn. Ok. Vi skal ikke på exit, vi skal på quest, sannsynligvis. Så her ser vi, det er masse forskjellige sånne questlines. Storage er, dette er en av forskjellene. I den modpacken her så har du refined storage, og i den nye versjonen så er det den andre, den applied energy sticks, og hjelp. Synes ikke den er så gøy å spille med, så det er en av forskjellene. Og Project E, den tror jeg er i begge to, men det har jeg aldri spilt med før, så det her blir veldig spennende. Dette her er sånn endgame-greier, så det er mange episoder til vi kommer til det. Vi skal starte her ved. Start of Stormblock, the start. Ok, pebbles are obtained by breaking stone with an empty hand. Ok, ok. 16 stykker skal vi ha der, altså. Greit, jeg tror det går an å, da får vi to. Tror det går an å åpne den questing-greia uten å ha item på seg? Ups. Der, 12, 16. Ok, så antallet steiner ser ut til å variere litt. Skal vi se, skal vi finne ut det med en gang om det er en hotkey for det der. Options. Controls. Tank null, jaha. Hei, vent litt. Hei? Applied Energy Sticks 2, er det her? Har vi begge deler? Kanskje vi har begge deler. Hva var det vi skulle ha? Vi skulle ha Better Questing, er det ikke det det heter? Der ja, Better Questings. Grave. Den knappen har ikke jeg på mitt norske tastatur, så skal vi prøve semikolon. Jaha, du kaller deg for semikolon, du, ja. Her er jo så godt som alt. Ok, den tar vi. Sånn, så hvis vi trykker der, så får vi opp den, ja, yes. 16, og så skal vi få en loot chest, claim.
Det her noe som litt gøy. In Warhammer. Nice! Den føler jeg mer eller mindre perfekt å få sånn i begynnelsen. Når vi har et digert rom som vi trenger å rydde. Ok. Så med de her så regner jeg med at jeg kan få cobblestone. Yes. Riktig. Stone Age. Men nå har vi en Ingvar Hammer, så da kan vi jo bare få cobblestone på den måten her. Og så nå må vi få sikret skylden. Skal jeg sjekke nå. Vi har refined storage altså. Men har vi applied energistics i tillegg? Ja. Sett på maken. Ja, ja, men da så. Det jo egentlig bare fint, for hvis jeg føler for å kanskje utfordre meg selv litt likevel, så kan vi jo ha Applied Energy 6, men jeg drev jo nettopp og sa at jeg ikke var noen fan av den, så... Se, sånn. Det noen måte jeg kan få deg til å ikke... Ja, holde shift, så lager du ikke den 3x3-greia. Kult. Den har ganske god holdbarhet. Den fra Thermal Foundation. Ok, så hva det neste? Back. Crafting table. Den får vi en chest for. Jeg tror crafting table bare sånn. Yes, det var det. Hadde vært litt rart om vi måtte bygge den av tre. Hvor skal vi ha deg igjen da? Det sånn. Claim. Magma skin, fire resistance, den har ikke jeg umiddelbart bruk for. Next. Nå skal vi få dirt. Dirt can be obtained by breaking blocks with a hammer. Craft a stone hammer and start smashing. Stone, cobblestone, gravel, dirt, sand, dust. Ok, så det en annen hammer enn den jeg har fått der sånn. Så regner da med at vi har noe som heter stone rod, ja. Skal vi bare gjette helt vilt. Ser ut som det den der. Det rimelig å anta. Så hvis vi gjør sånn. Ok, men da får vi cobble, og det har vi allerede. Så da... Ok. Hvis vi bare gjør sånn. Og så må vi finne ut hva Veinmine eller lignende. Det ikke Veinmine, så da det kanskje Ore Excavation. Det også Grave, men den har jeg ikke. Så, hva det jeg har ventet meg til? Jeg bruker Set. Sånn. Blup, blup, blup. Vi skulle ha Dirt. Da gjør vi sånn, og da har vi dirt. Hvor mye dirt skal vi ha da? Aha, yes. Claim. Neste en stone crook. Obtaining different resources by breaking blocks with them. Ok, men hva har vi fått? Vi fikk en flaske til med ting. Haste. Ja, jo, den litt mer nyttig nå i begynnelsen. Jeg regner med at en crook da sånn. Det var det ikke. Ok. Crook. Stone crook. Ah, ok. Så det var ikke med stone rods. Vi skulle ha den. Her går det unna. Neste saplings. Breaking dirt with a crook. Aha. Oh. Den jeg veldig fornøyd med. Ok, så jeg regner med at vi skal ha... Vi trenger å utvide det hullet vårt, og jeg har tenkt å gjøre det firkantet, for det mye mer behagelig å oppholde seg i et firkantet rom enn et sånt, i hvert fall for meg, som liker å ha ting ordnet. Så hvis vi går rundt kanten her sånn... Der. Så det er ikke noe bekymring enda å ha det så mørkt,
for mobs kan ikke spåne her, her som vi er. De må spåne et litt lite stykke lenger unna. Ok. Yeah. Nå ser det fint ut, i hvert fall på den siden her. Bortsett fra, jeg skulle gjerne hatt... Vi skal uansett ha mer jord og sånn, tenker jeg. Vi kan gjøre litt sånn. Jeg skal gjøre rommet firkantet, og så kommer jeg tilbake. Flott, flott, flott. Og så tar vi vein miner her sånn. Så gjør vi litt mer. Jeg regner med at vi kommer til å trenge grus på et eller annet tidspunkt også, så vi beholder litt av det. Og så kvittere. Det var feil knapp. Sånn. Og så var det en hook på jord. Så da prøver vi det. Ha! Fancy! Hva var oppgaven der egentlig? Få forskjellige saplings, ja. Så da gjør vi det her et par ganger til. Sånn. Nærmer seg. Ups. Jeg vil ha én jord i tilfelle det her går fint. Nei! Ok, ja, det gikk ikke så fint. Derp, det var feil verktøy. Da lager vi litt mer jord likevel. Det kan være at vi trenger en ny hammerverktøy blikk. Det var to sånne. Vi kommer sikkert til å ha bruk for flere hammer. Så i den serien her da, så skal jeg prøve å følge det samme formatet som jeg hadde i Einars industrier. Jeg skal vise litt progresjon og sånn og så videre og så videre. Og så skal jeg prøve, men kommer sannsynligvis til å feile på å, holde episodene noenlunde korte og konsise. Vi får se hvordan det går. Åh, nå gjorde jeg det igjen. Ok. Du går dit, sånn, så gjør vi ikke det der en gang til. Derps, det kommer det garantert mer av. Sånn, nå ser det ut som jeg burde ha alt CS. Der. Lootbag, eller loot chest da. Speed upgrades og energy upgrades fra Mechanism, kult. Ok, så det er på tide at vi får en kiste snart. Jeg regner med neste oppgave er å benytte seg av dette fine firkantet hullet. Vi har midten der sånn, og så har vi midten der sånn, ser det ut som. Så hvis vi gjør sånn, så skal vi kunne, jeg tror man har, ja da, man har tverketrikset, finnes det modpacken her sånn. Så da får vi... Wood, og jeg er nesten sikker på at det er ding-ding. Ikke ding-ding. Back. Ok. Wood. Ah, vi skal ha mer wood. Greit. Det skal alltid ordnes. Og så, siden jeg allerede har fått litt, la oss lage vår første kiste. For jammen er ikke det på tide. Du kan gå vekk, og dere kan gå vekk, og dere kan gå vekk, og alle sapling som ikke er oak sapling kan gå vekk. Så tverker vi litt til, der ja. Så merker jeg meg allerede at vi har... ding ding. Nei, vi skal ha 16. Vi har leaf decay, fast leaf decay, det er fantastisk. Skal vi lage oss en øks? Har det vært å lage en øks, eller skal vi bare, jeg tror vi bare går gjennom det her nå, lider oss gjennom det, for Tinker's Constructs er i modpacken. Som jeg føler er rette veien å gå for å lage seg verktøy.
rimelig sikker på at Tinkers I modpacken. Det finnes ikke en modpack I verden som ikke har Tinkers Construct om dagen. Sånn, ding ding. Yes. Claim. Vi har floral fertilizer her allerede, men jeg tror ikke vi skal begynne med det nå med det aller første. Vi skal derimot til storage. Ok, greit. Kom tilbake. Der, ding ding. Jeg kunne lage en siste til da, men det får noe være. Der, og vi fikk jo en sånn. Stone oak wood. ok. Ja, stone jo for så vidt nyttig da. Dere kan gå vekk, og alle dere saplings og sånn kan gå vekk. De flaskene der, det vil si haste. Yeah. Jeg tror det en sånn som du kan drikke av 6 ganger. Der, hvor lange skal episoden min være da? 20-25 minutter. Skal vi prøve å sikte på 25 minutter per episode? Så blir det bra. Nå glemte jeg å se etter hva neste quest. Åja, vi skulle claim også den. Transformer upgrade og overclocker upgrade. Kult, kult. Så da vet vi at... Industrial Craft med I modpacken. Jeg visste det. Jeg har sett what's his face? Darwolf 20 har jeg sett spille den modpacken her, men det lenge siden nå. Så jeg litt sent ute. Skal vi lage flere kister nå med en gang? Det var litt fancy at de fløt over der sånn. Der... Og så plutselig så får jeg bruk for en kiste. Skal vi se, hvordan skal vi organisere oss her. Blokker I den øverste, og random ting og verktøy og sånne ting I den nederste. Sånn til å begynne med. Ok, tilbake til questboka. Jeg spodde det, gjorde jeg ikke det. String og tinkers. String, da regner jeg med det akkurat som I Skyblock. Leaves with a crook. Yes. Så da prøver vi oss på det, og så prøver vi oss også på Tinker's Construct. Der ja, så fikk jeg noen ormer nå. Jeg fikk to. Fint, fint. Så neste tre da, det skal få silkworm på seg, og så kan vi begynne å lage Tinker's greiene. Der. Og så får vi gå etter hukommelsen her. Jeg tror faktisk jeg kommer til å få bruk for den kista der nå ganske snart. Hvordan var det her igjen? Vi trenger litt pinner. For å lage de der. Og så trenger vi sikkert et par sånne til. Vi trenger en part builder. Og vi trenger en... Oi, dette blir skjevt, men greit. Stencil table, ja. Så trenger vi et ny crafting table som skal få en sånn oppå seg. Og det blir en tool station. Og så skal vi ha den kista. Den skal få... Bli en pattern chest. Vi har fått litt mat forresten, det fint. Jam. Jeg lurer på om Direwolf også fikk en sånn helt til å begynne med. Hvorfor har du mistet trynet ditt? whatever. Det greit det. Kan jeg plukke opp? Ups. Hvor var vi? Vi mangler en ting, og det her en ting som jeg alltid glemmer. Åja. Det bare en sånn. Crafting station. Det hele settet, det ikke det? Det tror jeg. Da tar vi og plasserer den bortover her sånn. Da har vi plutselig stone crafting table og en crafting station. Tool station, stencil table og part builder. Og så trenger vi å... Ja, vi bruker den. Sånn, nå ikke rommet firkantet lenger. Du skal der, tror jeg.
Så får du resten av blank. Det gjør du ikke, for det skal dit. Nei, det skal hit. Blank patterns. Yes. Hallo, ding ding. Så burde ikke jeg fått en ding ding. Skal vi se på hvorfor... vi skal ha en part test også. Husker jeg hvordan man får den da? Skal vi ta på ding ding på den i hvert fall. Og så part test. Den må jeg søke opp. Den bruker jeg aldri. Right, så vi trenger en kiste til. Det gjør vi så enkelt som dette. Og vi trenger en blank pattern. Sånn. Part chests og ding ding. Du får gå bak der da, tenker jeg. Da har vi plutselig to nye å claime her. Claim og claim. Neste er mob farm, sifting og smeltery. Lukter litt naturlig avslutning her. Flask og magma skin igjen. Rare reward. Ja vel, det er fint det, men jeg har ikke superbruk for det. Ikke stekker de heller. Neste var Black Lotus. Det er faktisk, det kan også komme til nytte når vi begynner med Botania. Litt gratis mana der sånn. Ja, jeg kommer til å tro på magi i den modpacken her. Jeg tror ikke jeg har noe valg. Ja, vi lager oss noen verktøy. Vi starter vel her. Vi trenger tool rod. Og vi trenger pickaxe head. Sånn. Vi trenger binding. Og så føler jeg at vi kommer til å trenge en hatchet. Så det kommer vi også til å ha der. Skal vi ha en spade? Jeg tror vi hopper over spade nå til å begynne med. Ok. Hva skal vi bruke som verktøy? Vel, vi har stein, og vi har masse stein. Er flint egentlig? Vi har treverk. Flint er også enkelt tilgjengelig. Og er det ikke sånn at... Hvis vi går dit... Nei. Admin panel? Nei. Jeg trodde det var en sånn innbygd manual og sånn som viste meg ting. Oi, vent da, jeg har fått materials anew. Da er det greit. Tool materials, flint, head, durability er 150, det er vel antagelig ikke så bra, og speed er 5. Og så har vi stone, durability er 50, ja, flint er helt klart veien å gå. Så da lager vi oss... Flint, og så lager vi også i hvert fall flinthead på pickaxe. Det var ikke der vi skulle på part builder. Og du har ikke tilgang til den kista som jeg trenger. Derp. Så hvis vi gjør sånn i stedet. Part builder, hallo. Partbilder er den det. Derpy derp. Dette her kommer vi til å fortsette med sånne derps gjennom hele serien, tenker jeg. Det var flinthead, og så skal vi ha... et par tool rods, og et par bindings, og så lager vi deg av stein. Bare fordi... Åja. Får ikke lov, vel? Funky. Ok.
Da skal vi til Tool Station, og så skal vi ha en sånn, og så skal vi ha en sånn, og så skal vi ha en sånn, og det blir... Denne gangen skal vi gi dem navnet, Einars. Pickaxe ikke så fryktelig originale der heller. Ding, ding, ding. Og du... Einars. Einars. Øks. Nei, vi skriver sånn. Ja, ok, greit. Det Einars øks. Det var ikke med vilje. Sånn, og da blir den mye raskere hogget ned. Yes. Da runder vi av episoden der sånn. Så ses vi i neste episode, hvor vi må jobbe videre med questinga vår. Smeltery, Mob Farm og Sifting de neste tingene vi skal gjøre. Så da, ses vi. Ha det bra.